klar for avgang. Og som mange av dere allerede vet, så har vi jo NSO, denne båten som sender fra Nord-Norge i disse dagene. Og når vi skal forlate havna, så venter jeg at dere møter opp på den sydbåten. Så kan vi vinke adjø i Nord-Norge og bli samtidig filmet da fra hele timen på andre siden. Så, mine damer og herrer, hjertelig møte ut på dekk 7 og 6 akterut for å vinke til Nord-Norge. Vi skal da sette kurs mot Kristiansund, som vi beregner anløpet til klokken 16.30 ettermiddag. Og for dere som kom på nå i Trondheim, så vil dere vennlig studere skipets sikkerhetsinformasjon som finnes på skjermen. Ladies and gentlemen, welcome back on board, and for our new coming passengers, we'd like to welcome you also on board, of course. We, on the other ship, MS Nord-Norge, that is lying behind us, they have a TV team that are broadcasting. And I would like you to meet outside on deck number 7 and 6 off, so we can wave to the other ship as we are leaving the port. And we will, at the same time, be broadcasting. And for those of you who join us here in the Trondheim, we kindly ask you to study the ship's safety information, which is found on TV monitors and platform board. Our next port of call will be Kristiansund this afternoon around 4:30. Shuttle port time is on tap. Has just been coming on board, but also the Neue Passagiere. This is the routine for students via the Fancy Monitors and Outlook. Gleichzeitig erhalten Sie ein internationales Fernsehen auf MS Nord-Norge. Sie liegen gleich hinter uns. Und wir möchten, dass Sie alle auf Deck 67 jetzt, dass wir das andere Schiff winken adieu sagen können. Weil es wird dann keine Möglichkeit. So, meine Damen und Herren, wir treffen uns draußen Deck 67 dann. Und wir werden den Kurs Richtung Kristiansund setzen. Wir brechen am Nachmittag etwa 8. Akkurat nå, for i Trondheim så ligger sørgående og nordgående hurtigrute sammen ved kai såpass lenge at det er mulig å besøke hverandre, og det er ikke så uvanlig at den gjør her, at passasjerene på nordgående går over her og titter og omvendt. Men det helt store overraskelsene vil vi ikke få i dette tilfellet, fordi at Richard Witt og Nord-Norge er ganske like. Richard Witt er bygd i 1993, og det er jo da
100 år efter att det första hurtigruteskipet gick Vesterål heter det, och det var Richard Witt som, alltså mannen Richard Witt som är hurtigruta sin grundläggare. Hvis vi ser här så ser vi en del ett plakat över olika hurtigrutene upp genom tiderna från 1893. Da altså dampskipet Vesterålen med Richard Witt som kaptein 2. juli 1893 gikk ut på sin første reise langs kysten. Så dette, denne båten her er oppkalt etter Richard Witt. Og nå skal vi se her at på denne båten så er det Harr-familien som har dekorert med maleri, og dette her er jo det mest i øyenfallende fra Trollfjordslaget, som vi skal komme litt tilbake til senere når vi nærmer oss Trollfjorden. Men dette er et fantastisk maleri over hele veggen her på fjerde dekk. Hvis vi snur oss litt så ser vi at vi også har Harr i nedgangen her, trappenedgangen her. Og så kan vi gå bortover her. Hvis jeg skal være litt personlig, så kan jeg jo fortelle at det Richard Witt var det første hurtigruteskipet jeg reiste med, denne her altså. Det gjorde jeg i forbindelse med 50-årsdagen. Da stakk jeg av fordi at jeg ikke hadde lyst til å feire, og så reiste jeg med mor på denne båten her. Så ser jeg nedover her at den er ganske lik. Her sitter folk og vinker til oss. Den er ganske lik Nord-Norge, men litt andre fargevalg i forhold til det vi har på Nord-Norge. Fin båt, dette her også. Og nå skal de reise klokka 10, skal de gå sørover, mens vi har jo litt mer tid på Nord-Norge. Så har vi tid til å gå litt innover her også, bare for å se. Her har vi kaféen som hos oss er åpen døgnet rundt. Her er folk litt forbauset, for de vet det er ikke vant til kamera som det nå er blitt på Nord-Norge. Sorry. Liten butikk her inne. Og da er vi tilbake igjen til Trollfjordslaget. Og ettersom klokka nærmer seg 10, så tror jeg at vi skal gå ut igjen, så ikke vi reiser feil vei. Vi må tilbake igjen på Nord-Norge. Thank you.
Nå det Tolga skolemusikkorps som har kommet ned på kaja for å spille for oss. Det jo slik at vi som ombord, vi får jo ikke sove vi, for det skjer jo noe natt som dag. Og da vi kom til Kristiansund I natt klokka 1:30, fikk vi en helt fantastisk mottaking. Det, så jeg fryser på ryggen ennå når jeg tenker på det. Og nå var det vel ganske mange som sover på den tida, så vi skal gi dere muligheter til å se dette med å sende litt opptak fra det som skjedde I natt I Kristiansund.
Christian Øyen. Per Christian Øyen. Men du var ikke med å danse. Nei, men det kan jeg gjort også. Ikke noe problem. Gjerne gjort det. Ja. Hvorfor lå ikke du og sov, for å si det sånn? Fordi at jeg skulle møte Hurtigruta, og det har jeg glemt meg til hele dag. Vi har satt oss ikke på TV nå, et fantastisk program. Og så nå jeg kommet til Kristiansund. Velkommen til Kristiansund. Tusen takk på vegne av hele Hurtigruta. For at noen den ligger og søver ombord nå, kanskje? Det noen som ligger og søver ombord, ja, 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 ja. Men det veldig mange som ikke søver, ja, ja. For eksempel som lager sending. Ikke sant? Ja, og vi fra Kristiansund. Ja. Dere har jo en veldig fin havn her, om jeg kan si noe sånt. Kan du gjenta det? Det er en veldig fin havn i Kristiansund. Og da tror jeg til og med fotografen er enig i. For han er faktisk her i omtrent her i dag. Vi vet jo det, men nå får vi vise det frem. Det er mange tusener mennesker. Det var jo litt av en armada av, ja, småbåter på veien her. Har du også kommet sjøveien til lands? Nei, det gjorde jeg. Jeg kom med kjørende, ja. Ja, ja. Ja da. Hva betyr Hurtigruta for Kristiansund? Ja, vi har jo vært med de som har kjempet for Hurtigrutas eksistens i mange år. Hurtigruta betyr også veldig mye for Kristiansund som kystby. Det er jo liksom rute 1 på kysten, og vi er veldig glad i Hurtigruta, og vi er selvfølgelig med på å hylle den når vi også kommer til Kristiansund. Det er ikke sånn hver dag. Ja, hvorfor tror du ikke det? Nei, vi gjør det selvfølgelig. Vi er ekstra stas på det, ja. Selvfølgelig gjør vi det. Ja da, ja da. Men det er liksom midt på natta. Ja. Ja. Det er så mye godt folk samlet. Dere må jo utnytte det til en stor fest nå, da. Jeg tror folk kommer fra pubba, de kom hjemmefra, og de kom, ja, mange steder fra. De visste om at Hurtigruta kom, og så stiller de opp i Hopetal, og det er jeg glad for. Ja, og... Se, det ser du, ja. Ja. Jeg må snakke med noen av dem som var så flinke å danse her, hæ? Ja. Eller skal jeg ha dere nytt å danse litt til? Ja, ja. Men hvem er dere? Dere er Dancing Divas. Dancing. Ja.
selv? Nei, det er godt samarbeid med kulturen I byen, vet du. Ja. Ja, men dette var veldig, veldig godt. Ja, flott. Fantastisk. Ja, flott. Og dette kan de altså I Kristiansund. Og det ingen by I Norge har større dansemiljø enn Kristiansund I forhold til folketallet. Vi har en fantastisk dansemiljø, og mange andre ting også. Opera for eksempel. Vi har en representant fra Donna Bacalao I operan I Kristiansund. Ja. Ja, blir det litt sang derifra også, eller hvordan? Syng du? Vil du syng? Nei, vi må med, nok ha litt mer kor bak meg hvis jeg skal synge. Jeg kan forstå det. Ja. Men du pleier å være med I operan til vanlig? Ja, jeg med I koret I operan. Og jeg med I Donna Bacalao hvert år. Ja. Hva heter du da? Hege Sky Moklebost. Du var noe veldig fin. Hva dette slags kostyme? Det kostyme som vi bruker I Donna Bacalao. Ja. Og da vi klippfiskarbeidere. Ja. Men det en stund siden nå. Nei, det var I fjor. Ja, eller, altså, ja men du tenkte på at det var sånne... Ja, siden det var de kostymene som... Eller altså, sånne klær de brukte på Bergen. Ja, det noen år siden. Ja, nå det jo ikke... Det arbeidet det blir gjort på Bergen lenger. De tørker jo ikke klippfiske på Bergen sånn som de gjorde den tiden da. Nei. Men dere kan kle dere litt ut sånn som de gjorde da? Ja, vi skal jo liksom tilbake til den tiden når vi har det skuespillet da, for å vise liksom hvordan det var gjort den gangen. Ja. Hvor tid neste gang dere skal sette den opp? I neste år. Da vi har et friår det her året, og så kommer vi tilbake til neste år igjen. Og kostymen I alle fall klar, ser jeg. Kostymene de samme. Dere får bare feire videre, dere. Ja, og så jeg så veldig glad for at Elg sang Storm, sangen om Hurtigruta, og så har han en nylig sang til som heter Sangen om Måsan. Vet du hva? Vi har spilt den nå. Har du det? Ja. For jeg føler meg slekt med Måsan. Like fri, men også like dårlig vann. Liten strofe for operavunnen. Tusen takk. God tur videre. Jeg slakker alle, så ser du hva som skjer. Hva skjedde nå?
Her det masse varer som skal på med MS Nord-Norge. I Trondheim så kommer nemlig all maten på, og det må vi I hvert fall sørge for å få med oss videre. Men før disse skal få plass på rampa, så skal jeg være med på en liten heistur, tenkte jeg. Nå går jeg altså på den rampa som maten og alle varer blir fraktet ned med. Og så hvis vi ser ned der, skal vi vinke til alle som styrer oss. Hallo? Hvilke dekk skal vi ned på? Vi skal på damptopp. Hva sa du? Dekk 2? Ja vel? Damptoppen helt nede. Vi skal helt ned I bunnen, så får vi se hva som venter oss der da. Det her? Nei. Nei. Nå forsvinner vi virkelig ned I djupet. Hallo? Ble du overrasket? Ja. Vent da, nå må du stoppe trøkken litt. Du må få lov å somle litt I dag. Nå tenkte vi at du skulle høre litt hvordan din verden Min verden? Ja, nede I djupet. Jo, her det puslespill, vet du. Alt sammen skal jo være I ruteorden. Og... Vent litt, altså ikke skjeggstukkene gnager. Nei, det var ikke bra. På mikrofonen var her. Det var så mye borrelåser, vet du. Slik. Ja. Der. Nå tenker jeg vi hører. Du heter Morten, ikke sant? Ja, stemmer. Og hva mer? Morten Røvik. Ja. Og arbeidsoppgaven din hva da? Ja, så akkurat nå holder vi på med lasting og får fylt opp rommet her med last som skal nordover da. Så det veldig viktig at vi får alt I ruteorden og sånne ting. Jeg ser for eksempel hva som skal til Svolvær. Det tydeligvis både Campari og whisky som skal... dette en typisk last til Svolvær? Om det her representativ for Nord-Norge, at de får bare brenne igjen, jeg vet ikke. Nei da, vi har all slags mulig gods. Så... Har du navnet på vedkommende som skal ha det også? Nei, det vel Arkus, tenker jeg, som skal ha det her, så da fordeler jeg videre. Men det slik at maten som vi også skal fortære oppover kysten som kommer på her I Trondheim, ikke sant? Ja, det I Trondheim vi provianterer stort sett da. Det. Så vi får mesteparten av proviant på sørtur da, for vi får jo nye passasjerer I Bergen igjen, og da fyller de opp lagrene vi trenger på sør. Og så får vi litt fersk frukt og fisk og sånt på nord da, så vi har det. Nå har du sikkert ganske travelt med å få dette på, men siden vi nå først her, har du mulighet til å hoppe av trukken litt og bare vise oss litt rundt? Har du et fryselager her for eksempel? Ja, det har vi. Hvor det, ja? Nå kan det enda hope seg litt opp på kaja da, men... Så her har vi en vanntetter, og den bestandig lukket når vi I sjøen og sånne ting da, hvis det skal skje noe. Nå går alarmen. Ja, det sånn sikkerhet. Det sånn klokke som går. Så her har vi fryserom da. Oi, nå kommer snøen. Ja vel, og hvor kaldt det her? Nei, her holder jeg det skal være minimum 18 minus da. Så vi prøver å holde det mellom 18 og 20 minus. Hvor det tiner dette da, hvis vi skal rekke å spise det? Nei, det her ikke til båten, det her last jo. Okay. Vi skal på forskjellige plasser. Mm. Ja, for det det vi må huske på, nå bråker det så fælt her, så dessuten det ganske kaldt, så vi går ut at... Det jo det som litt viktig å huske på nå som vi med på denne hurtigrute her. Vi blir jo veldig opptatt av å se på landskap og snakke med folk som jobber her, og ikke minst snakke med passasjerer og livet på kaja. Men hurtigruta, det jo først og fremst en båt som I rute. Altså dere har en jobb og en transport å drive med. Ja da, altså vi har jo gods og passasjerbiler og sånne ting. Og vi har stort sett fullt med last. Det har vært veldig bra med last I siste tida, ja. Har det vært. Så det faktisk varer som den viktigste jobben dere har med Hurtigruta, og ikke egentlig oss. Nei, altså det klart, passasjerene jo de tjener mest penger på sånn sett da. Men altså, vi har jo spesielt nordafor da, med den godsmengden, og det jo veldig viktig for dem. Og spesielt på vinterstid, det kan være fjelloverganger som stengt og sånne ting. Da har de kun Hurtigruta å få godset oppover. Ja. Så sånn sett så vi veldig viktig transportmiddel da, nordafor. Det som Halvdan Sivertsen sier, bare Hurtigruta går. Ja, nettopp. Da består landet. Det litt sannhet I det. Mobiltelefon, nett og veier og flom og ras og sånt, og Hurtigruta går. Hurtigruta går.
Stort sett. Men du, det gulvkaldt. Kan du stenge opp litt? Vi skal stenge ut. Går litt sent. Hvis vi nå skal opp igjen, da kan vi bare gå på den rampa der igjen og så gi beskjed om at vi vil opp og ut. Ja, så nå det jo ikke tillatt og det jo ikke tillatt med personbefordring på heisene her lenger. Ja, men vi kom ned den veien. Ja, da det vel klarert da med heisene og vi går ut. Kan vi få prøve, se hva som skjer? Ja, jeg skal ta den her nå, så får dere bare stå på. Ja. Ok, ja. Takk for oss. Da får vi se om du råker slik du skal med trøkken. Blir du med oss helt til Kirkenes forresten? Ja. Da sier vi ha det, Morten. Litt sånn spesialbehandling av oss, jeg må innrømme det. Oi, her skjer det ting både på siden, over og under. Takk for skyssen. Ja, ha det.
På kaja I Trondheim, og nå må jeg nesten være litt privat, for det koselig. Her har det kommet hedmarkinger til Trondheim for å spille for oss. Jeg nemlig hedmarking selv. Tusen takk! Velkommen til Trondheim hedmarkinger! Hvordan kan dere være her I Trondheim? dere på korpstur? Ja, vi gjør jeg fra Tolga hit. Egentlig skulle vi til Pirball først, men så hadde vi lyst. Så ble det endring, så vi kom hit først. Ja, men så hyggelig da, at dere var her for å ta imot oss. Men når bestemte dere for å dra hit da? Jeg aner ikke. det bare skjer. jeg får kanskje høre med dirigenten. Hei. Hei dirigent, velkommen takk. Til Trondheim. Takk, takk. Og navn til dirigenten her? Leif Martin Kristoffersen. Og så snakket jeg med to jenter her, du må hjelpe meg å si hva dem heter. Mari ja. Og Leokadi, ja. Synne. Ja. Og her, og, ja men du spilte klarinett for oss da. ja. Men altså, nå Tolga skolemusikkorps her I Trondheim. Ja. Og hva anledningen egentlig? Det en sesongavslutning. Så vi la vi sesongavslutningen til Trondheim. Ja. Så satt vi her da, og så litt på TV I går kveld, og så det var litt musikk I Molde, var det vel? Ja. Så tenkte jeg at da må vi kunne stille med det samme her også. Når vi liker veldig her. Ja, det var veldig bra. Men hva skal skje videre nå da? Hva det? Nå skal dere altså spille litt her, og så blir det noe svømming på Pirbad I dag da? Ja. Så skal vi på shopping på City Syd. Ja, det noe høydepunkt da? Ja, kanskje. Ja, men I hvert fall var det hyggelig å se dere her. Hva skal du spille nå? Nå blir det Let's Twist Again. Da får du gjøre det da. Ja. Det blåser så fælt. Egentlig ikke. Jeg har tenkt på liksom notene. Dere må jobbe litt ekstra for å få den til å sitte. Ja. Så si fra hvis dere trenger en noteholder. Så kan dere gjøre litt nytte for meg. Thank you.
For sånn, nå klokka 10 på 11. Nå klokka 7:08 på 11. Det enda en time til hurtigruta skal gå. Den gjøres klar, og det meste av varene nå ombord. Og Tolga skolemusikkorps ser ut som pakker sammen. Men stort stoltere kan kanskje ikke mødreforeningen bli enn det dere har opplevd nå, da, å se barna spille her. Ja, det bra, det vet du. Ja. Kjempemorsomt. Hele Tolga tror jeg sitter og ser på, så det kjempebra. Jeg skal si det hele kysten, eller nesten hele Norge ser på. Mm, gjør det. Kjempefint, ja. Men det å være mødreforening til et skolekorps, det handler vel kanskje ikke bare om å bake kaker? Det en del jobb, det? Ja, det litt jobb, men det mye artig. Vi får være sammen med ungene, og så det bra. Men litt jobb skal til. Det er sånn at det er alt kost i dag. Så vi jobber litt for å skaffe penger, men folk er veldig flinke til å stille opp. Så det går bra. Tolga er altså en kommune i Nord-Østerdalen, og den er ikke kjempestor. Dere har ikke så fryktelig mange innbyggere å ta av. Er det nok til hele tiden å ha et stort nok skolekorps? Nei, det skanter litt ikke. De slutter når de kommer opp i 12-13 års alderen. Men vi driver å rekruttere. Nå har vi rekruttert, vet du. Nå får vi mange medlemmer. Og vi ønsker alle nye og gamle medlemmer velkommen. Tolga Ungdom, bli med i skolekorpset. Hurtigruta går hver dag. Takk for besøket. Takk for det. Hold it up.
Det var så mye sand det var. Det er helt sånn. Det var så slående.